Drivkraften er jo... Det er vel kanskje noe barnslig med å vise andre hva jeg kan. Nei, det er jo fordi jeg klarer ikke å la være. Hvis jeg har en idé, så må jeg prøve å se om jeg får det til på et lærrett. Så jeg har selv valgt å være kitschmaler, og jeg er selv med å egentlig utvikle det begrepet og bygge det opp og introdusere det for flere. Jeg kjenner godt til kitsch-begrepet til Helene og Odd Nerdrum og det hele. Jeg er jo litt uenig i det, selv om jeg er fullt, altså jeg fullt forstår dem, og jeg kjenner hele argumentasjonen. Så på en måte har de rett. Men Helene er så god at jeg synes dette er kunst. Og jeg synes Helene gjør noe av det modigste man kan gjøre i kunstverden i dag. Det er å gå imot hele det bestående, alt det bestående, mot alle kritikere, mot kuratorer, mot alt som er vedtatt at det er godt, og så gjør hun det motsatte. Jeg er i gang med en maleriserie som er De ni muser, og deres leder Apollon. Det starter jo selvfølgelig med en idé som jeg har fått stjålet fra tidligere bilder. Og jeg vet at det tar lang tid, og det trives jeg også med. Jeg begynner ofte med skisser, og lager først idéskisser og finner ut hvordan, hva jeg egentlig skal male. Det er bestillinger hvor jeg finner, sitter og tegner en skulptur, og gjør den om med klær. Altså, putter på klær for eksempel på en skulptur du har sett, en romersk kopi. Ja, det jeg skal gjøre nå etter å ha... laget disse kistene i rommene, så skal jeg prøve å systematisere dem litt og finne ut akkurat hvilke attributter de skal ha. Fordi det er jo et visst system da, at den ene skal for eksempel ha en maske, og den andre skal ha en fiolin. Og så skal jeg finne modeller og finne ut hvordan de skal sitte akkurat. Slik at de sitter mot hverandre da. Hvis du ser for deg at de sitter, at bildet er et rom, så skal de sitte mot hverandre i en ring på en måte. Så dette er bare skisser til noen av dem da. Det er skisser til musene, ellers er det skisser jeg gjorde i Roma. Og så er det hun gjør målbart med de store mestre, som Tizian, som er nærmest kanskje verdens beste tekniske maler ever, mot Rembrandt, Leonardo og det hele. Du kan måle deg med verdens beste, og det kan du ikke gjøre i veldig mye av den moderne kunsten, hvor utførelsen ikke spiller noen rolle, hvor det er bare idébegrepet, og det er noe helt annet. Og det er på en måte mye feigere, fordi du er ikke målbar. Mens Helene gjør noe som er målbart, og det er modig, og det hun holder på med er jo nesten umulig. Hvis jeg liksom hadde lagt på et sånt fettskjært lag sånn, og bare latt det være, så hadde det vært litt risikabelt da, for fremtiden. Altså, hva hadde skjedd med det laget om 10 år, det tror jeg ikke er noe særlig. Så derfor prøver jeg liksom å jobbe inn ting til å begynne med, slik at jeg vet at det i bunn i hvert fall er ganske solid da. Men det tar jo ofte et halvt år å bli ferdig med et bilde da. Det er ganske ensomt på mange måter. Men jeg passer på å ikke gjøre det ensomt. Og i dag så kommer min første modell, som heter Laima, og det gleder jeg meg til. Hun spiller fiolin, og hun skal spille mens jeg maler henne. Hvis du har det bra, så har jeg det bra. Vanskelig, det er bare et stykke laken over hodet. Den skal stå ganske. Det er riktig med vinkelen her oppe og sånn da. Det er egentlig ganske svært bilde å jobbe på, så det er ikke så lett. Altså, det er ikke sånn, det er ikke så lett å ha oversikten hele tiden. Du må ha tunga rett i munnen på en måte. Men jeg synes det gikk bra. Det er gøy å starte nye bilder. Det er veldig morsomt å se etterpå hva det har blitt til. Ja, grunnen til at jeg maler
med på den måten som jeg gjør, det jo først og fremst fordi jeg tok et valg da jeg var kanskje 18-19, etter å ha prøvd mange måter å lage både skulptur og maleri på. Alt fra forferdelig akrylsett til lage tidsriktige kunstinstallasjoner og også prøvde en del skulptur og grafikk. Men jeg skjønte jo fort at jeg var faktisk dyktig da, til å gjengi virkeligheten, og for å ta det skrittet videre så fikk jeg også selvfølgelig vite, kanskje litt sent, men at det oljemaleri som gjelder da. Hvor langt tilbake? Altså, måten jeg maler på jo ikke uvanlig, for det har jo blitt gjort i mange hundre år før min tid, eller før jeg begynte å male. Men i dag så er det veldig få altså, som maler, og det er veldig synd. Og spesielt i Norge, det jo det noen som maler. Og noen som jeg identifiserer meg med. Og de fleste har vært tilknyttet til Nærumskolen, faktisk. Men bortsett fra det, så er det ikke så veldig mange som maler så tradisjonelt. Og det litt synd, for da kan, det har skjedd før at informasjonen rundt den måten å male på går tapt hvis ikke noen ivaretar det. Det på en måte, de omfavner det sentimentale. De omfavner følelsene og tar det på alvor. Ja, men betyr det at det som ikke er kitsch er helt uten sentiments, hva heter følelser? Det blir jo... Men forskjellen er at kitschen tar følelsene på alvor. Altså, det er jo ikke uten, det er jo uten ironi. Er det tydelige, sentimentale livet, det er... ikke god smak, ikke sant? For mange, da. Men jeg prøver jo å basere den på den måten som jeg tror de gamle mestre har gjort det, og slik som jeg har lest de gamle mestre har gjort det. Og prøver å bruke de samme materialer, og liksom ikke jukse. Men resultatet er det viktigste, så jeg ikke slavisk i forhold til det å være gammeldags på noen måte, eller... Altså, så lenge jeg fornøyd med resultatet, så... Jeg får ikke den høyere opp enn dette. Nei, men vi prøver. Du vil ha den litt ut? som du sier, kom igjen, liksom. Kom igjen. Sånn. Er det gudommelig nok hånd? Veldig gudommelig. Du husker Guds hånd til Maradona? Maradona? Eller Michelangelo? Nei, vi har malt med Helene en gang før. Da var vi 20 eller noe sånt nå. Jeg sovnet alltid. Det er det. Jeg kan ikke si det. En dårlig reklame. Det er liksom... Ja, for da kan jeg ikke stikke av. Jeg kan ikke gjøre noe annet. Det er derfor jeg sovner. Det er en sånn, eller sånn? Det er egentlig... Det da et grafisk trykk av hver enkelt muse i teknikken Kolno, som jeg laver selv, så det eget trykk. Det ikke bare eget, jeg har ikke bare tegnet det, men jeg trykker det selv også. Og det jo veldig, veldig morsomt å få lov til å gjøre det også, for nå har jeg malt ganske mye siste, og det er deilig å komme inn i noen ja, skapende prosess, eller hva man spørker seg kaller. Jeg liker ikke ordet prosess.
Det jo lag på lag, og det jo ikke noe nytt i seg selv. Tizian malte jo veldig mye lag på lag. Så jeg bygger det jo opp nesten som en skulptur. Altså jeg bygger det opp med grunn, med hovedformene, og så går jeg mer og mer i detalj etter hvert. Jeg bruker også mye lasurer. Så når du ser, for eksempel når jeg maler den hvite kjolen, så er det ikke ren hvitfarve. Det er veldig få steder du ser rent hvitt, for eksempel. Og det er for jeg bruker masse lasurer for å få denne litt sånn støvete, nesten litt sånn gammel marmor. Effekten, jeg har hatt det i tanken hele tiden. Å få til denne litt marmoreffekten. Fordi, ja, tilbake med utgangspunktet er jo skulptur. Ellers så har jeg jo, med tanke på bakgrunnen, hvor freske har også vært en idé jeg har hatt, så har jeg prøvd å behandle det nesten som murpuss, da. Vært ganske røft med det, og brukt masse sandpapir, og prøvd å få frem denne tvetydige koloritten. Så du skal ha meg inn i han bak der, eller? Ja, ja, han sikkert 30 år eldre enn deg på det bildet. Men jeg kommer til å gjøre deg litt eldre. Sånn type 20 år eldre. Hvilken stilling du skal sitte i og hva du skal ha på deg, sånn, det alltid et dilemma. Spesielt når det gjelder menn. Så det kan det bare ta på deg, sånn type stoff over. Ikke at man ikke tenker over hvilke klær du har på deg, men at det blir mer tidløst, da. At ikke du tenker, ja, den genseren kjøpte hos Dressmann, liksom. Det ikke sånn... Man skal tenke på det når man ser tiden komme inn. Han skal jo være helst litt tidløs. Det her ser kjempefint ut da. Skulle bare ha 10 cm lengre skjegg, så... De ni muser er da gudinner eller nymfer, ettersom hvor det blir presentert, som representerer de frie kunster og vitenskapene. Og det er ingenting med kunst å gjøre, men det har da med retorikk, lyrikk, historiefortelling, poesi, musikk er veldig sterkt. Ordet musikk kommer jo fra de ni muser. Å være musisk, for eksempel. Så er det Apollon, som er deres leder av dette musekoret. Og han er jo også guden for musikk, blant annet, som leder dem. Nei, men jøss. Hva vil du gjøre mer med det? Altså, eller? Ja, men nå begynner jo fordypningen her. Ja. Det er jo få den... Det vil si at du skal, inn på mer detaljering, eller? Nei, men det er bare om å få det levende. Altså, det er på sånn du... Først så fanger du formen på en måte, og så går du mer inn på det stofflige, altså det hudlige, og få det dybde, og da kan du, det kreves ofte noen lag da, for å få den virkningen. Nå flytter jeg inn hans litt. Det er jo det at du skal kunne se et maleri, og så skal du ikke bli ferdig med det med en gang. Men du får, altså, det gir deg dimensjoner desto mer du ser på det. At du skal kunne leve med det, du skal kunne ha det et helt liv, eller du skal kunne gå tilbake og se på det gang på gang, og da har jeg en fordel at det har en viss dybde i seg, ikke bare om skallet, da. Det finnes jo mesterverket også, som er veldig direkte malt. Hva du ønsker skal skje hos de som kommer og ser? Hvis de kan oppleve en skjønnhet og en gjenkjennelse, og at det berører dem, på en måte. Det berører intimrom. Så er jeg fornøyd. Heldigvis. Skal vi sette det over der, eller? Bare vent litt, jeg skal bare signere det. At det ikke skjer noe på veien, så
Så det som mest bilde dette. Det var en fryktelig stor vegg for å ha plass her. Nei, jeg tror at kritikerne de nekter å godta dette. Og det, de, dette bestemt på forhånd, men kanskje om 10 år at, at det blir det samme som Odd, at til slutt så må de gi opp. Men de nekter å godta dette her. Fordi at, hva skal de gjøre hvis de godtar det? Da raser jo hele deres verden, og da får de et problem. Du kan jo ikke si at dette dårlig. Action!